Hei hei, og velkommen tilbake til en ny vlogg her på kanalen min. Nå, i dag det 1. desember, og jeg tenkte å ha en vloggmess, eller vlogge hver dag frem til jul. Så det kan bli gøy. Tenker å prøve å vlogge hver dag frem til jul, og tenker å slå sammen noen av dagene, for det ikke alle dagene som blir like spennende. I dag det i hvert fall søndag, 1. desember, som sagt. Og vi på vei til Sverige, vi skal handle og kose oss. Forresten farget håret siden forrige video, og nå det blått. Jeg tenker i hvert fall å ta med dere på dagen i dag, og så får vi se hva mer som skjer. Nå har vi kommet oss fram til Sverige, eller vi har vært en stund, men vi har vært på senter og spist og litt sånt. Så nå går vi egentlig bare rundt og kikker på Dollstore. Jeg lurer på hva Fluffy hadde sagt om vi hadde kjøpt noe sånt og hatt ute. Det så mye fint her på Dollstore nå når det juletider. Så det veldig mye fint her. Sånn skilt skal vi ha. Det så koselig å gå når det juleting her. Thomas! Sånn det jeg lyst til å kjøpe meg. Jeg vet ikke hvorfor jeg synes sånne nøtteknekker så fine. Disse var fine. Her det jo flere. Sånne vakter som de har i London. Jeg vet ikke om jeg skal ha grønn eller rød. Skal det være grønn eller rød nøtteknekker? Jeg har lyst til å kjøpe meg en sånn heng på juletre. Rød? Ok. Tar du med den? Skal det være en lama? Sånn, Thomas. Skal du ikke kysse meg? Nei vel. Nå har jeg kommet hjem fra Sverige. Sorry at jeg ikke har fått vlogga på en god del timer. Når vi skulle handle mat så glemte jeg rett og slett å vlogge, for jeg var så opptatt av å handle det vi skulle ha og sånt. Men nå har vi kommet hjem igjen. Jeg har vært hjemme noen timer. Eller noen timer, jeg har vært hjemme en time kanskje. Thomas ikke hjemme akkurat nå, men han kommer snart hjem mat. Så har vi vært og hentet Fluffy hos mamma. Og jeg har pakket ut varer. Og så har jeg pakket inn to julegaver. Og så har jeg fiksa en adventsstake. Jeg kjøpte denne her i Sverige i dag. Jeg driver å se på Friends også. En sånn adventsstake som jeg kjøpte på Rusta til 29 kroner, tror jeg. Og jeg har ikke fått kjøpt noe lys da, så jeg skal kjøpe i morgen, for jeg fant ikke det i Sverige i dag. Jeg fant ikke noen steder lilla kronelys, så... Ja. Og så kjøpte jeg forresten en sånn mose. Man kunne kjøpe en sånn pakke med mose og putte oppi. Men man kan ha litt sånn kongler, eller sånn pyntekongler og sånt oppi her. Eller, ja, du kan egentlig ha det du vil oppi her. Jeg valgte i hvert fall mose, for det var det jeg fant. Kanskje jeg putter noen pyntekongler oppi der etter hvert. Så, den tror jeg blir veldig fin. Så skal jeg få kjøpt lys i morgen, så vi får tenten. Vi skal snart varme oss en pizza, for vi spiste litt i Sverige. Men det en god del timer siden, og ingen av oss orker å liksom lage mat, så vi bare kjøpte oss en pizza på... En søndagsåpen kiwi, og så skal vi bare varme opp den, og se på farmen, og slappe av resten av kvelden. Tror ikke det blir så mye mer filming i kveld, men vi ses jo i morgen. Jeg kommer jo som sagt til å slå sammen 2-3 dager kanskje, kommer an på hvor innholdsriket det blir. Forresten fått en kvise ved, sånn akkurat på leppekanten her. Så når jeg skulle ta på meg sminke i dag, så gjorde det vondt når jeg liksom kom bort i den. Men da tror jeg vi snakkes mer enten i morgen eller ja, etterpå. God morgen. Oi. God morgen, i dag det 2. desember, og jeg har akkurat stått opp. Jeg har akkurat laget meg litt frokost, og skal snart stikke på trening. Jeg har fri fra jobb i dag, jeg skal ikke på jobb før i morgen, så da tenkte jeg å trene. Og når jeg kommer hjem, så er jeg litt usikker på hva jeg skal gjøre. Jeg har forresten en pakke på posten, som jeg skal hente. Eller om Thomas henter den, det ser vi.
Og den fra Hens Maurits, så der kan jeg vise hva som i den. Og så kan vi egentlig bare se hva vi finner på i dag. Da har jeg kommet meg hjem fra trening, eller jeg har vært hjemme en stund, men jeg har bare ikke tenkt på å filme. Jeg tenkte å vise hva jeg har fått i posten, for jeg fikk en pakke i posten. Jeg handlet jo litt på Black Friday. Så var det blant annet minus 30% av på alt på Kago Lashes. Så jeg passet på å handle litt nytt. Jeg har kjøpt litt påfyll av noen vipper jeg liker fra før av. Blant annet disse. Og disse har jeg prøvd før, så det er bare påfyll. Og så hadde jeg lyst til å prøve et par nye vipper, som disse her. Og så fikk jeg en pakke fra Hens Maurits i posten, som jeg sa i stad. Men der har bestilt jeg en sånn blazer-type jakke, men den henger på soverommet. Så jeg var innom Fil, som en sånn interiørbutikk, der jeg kjøpte noen lys. De var tom for lilla kronelys overalt, så dette var det nærmeste jeg kom. Sånn lys-lilla farge, men det var det nærmeste jeg kom. Nå har vi endelig fått ordnet hele adventstaka vår. Nå må jeg bare vise hva jeg fikk i kalenderen min i dag. Da fikk jeg peel-off-maske. Thomas har jo da lagd kalender til hverandre. Nå resten av dagen så har vi ikke noen spesielle planer. Jeg skal bare hoppe i dusjen nå. Skal ta en sånn hårkur først. Og så tenkte jeg å hoppe i dusjen, og så får jeg se hva jeg finner på etterpå. Nå er det noen timer senere, og jeg har fått dusja. Jeg satt med en hårkur i håret før jeg tok en dusj, så det var digg. Jeg tok en veldig lang og varm dusj, jeg var skikkelig kald. Og nå har jeg egentlig bare slappet av litt. Jeg har fått på meg hettegenser og en pysjbukse. Jeg er skikkelig sånn daff og sliten, merker jeg. And I don't know why. Men nå sitter jeg i hvert fall og redigerer litt, eller jeg skal begynne å redigere på vloggmessen fra i går, og i det jeg har filmet til nå. Det blir nok en del litt sånn kjedelige dager. For jeg gjør på en måte ikke så mye. Det er nesten jeg ikke skjønner hvorfor jeg egentlig gidder å ha vloggmess. Men jeg skal jo noen artige ting. Det lys der var litt irriterende. Jeg skal jo noen ting i desember som er litt spennende da. Men det blir jo noen litt sånn kjedelige dager også. For jeg har ikke et så spennende liv akkurat. Men det er jo litt gøy å være med på førjuls forberedelser og sånt. Jeg skal jo bake en del til jul og pynt og sånne ting, og det blir jeg jo selvfølgelig å ta med. Det er litt koselig å få med seg. Så ja, men noen kjeldager kommer det til å bli. Men nå skal jeg i hvert fall begynne å redigere litt. Thomas er på butikken og handler. Jeg ble igjen hjemme. Og så skal jeg begynne med middag etter hvert, når han kommer hjem igjen. Vi skal ha taco i kveld, for det frister med taco. Og så skal vi egentlig bare slappe av, tror jeg, for Thomas har fri i dag, og det har jeg jo hatt, så det har vært veldig godt. At vi liksom begge har hatt fri. I morgen tidlig, så skal jeg på jobb, og så etter det så skal jeg egentlig bare være hjemme, men kanskje jeg finner på, jeg vurderer kanskje bake, blant annet i morgen, så da kan jeg ta dere med på det, sånn at det blir litt mer innhold. Ja, nå skal jeg slutte å prate, og fortsette å redigere. Jeg har ikke kommet så langt på redigeringen, jeg har bare laget intro, og så skal jeg begynne å redigere på det jeg filmet i bilen, blant annet.